Så det rister i både bobiler og glasskap rundt oss her, tror jeg. For nå har vi fyret opp 7 haler og skal kjøre til lysebåten. Så er det mulig at det blir å gå på kjæragbolten. Så får vi se hvor langt vi kommer på det prosjektet. Så skal vi ned, og så skal vi sjekke litt randa på og se hvordan det er med noe ferie og greier. Om det er noen ferier som går ifra lysebåten. Da står lysebåten ferjekai. Så no, på noe så står det at det er å ta ferie på. Og på andre plasser så står det at det ikke er noe ferjegreier da. Så får vi se. Nå tar brorsan porten, det ser det ut som. Her han finner litt annet feste til støtta, så ikke at dette velter. Der tenker jeg han står. Ja. Ute på asfalten. Vi venter litt på den der bobilen, vi tenker. Svinger vi ned imot lysebåten. Denne veien kom vi over her i går også. Da fikk vi litt forsmak på hva vi skal kjøre i dag. Så den turen herifra og så ned til Kjerrag kafeteria restaurant nå, den tror jeg blir knallfin. Nå skal vi stoppe litt opp på fjellkanten her og ta litt bilder og slik på tur nå.
let me be me, and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Da kommer vi til Kjerrag kafé og restaurant igjen. Da skal vi ned Lysebotnfjorden, ned til Lysebotnfjorden. Sju og en halv kilometer er det ned, står det. 10% stigning. Skal vi la kameraet gå hele veien ned her nå? Håper jeg har plass på minnekortet. Begynner å bli fullt nå. Det har vært veldig mye filming på denne turen.
skal vi gjennom lysetunnelen. 1,1 kilometer sto det. Lys da, så det er greit å se dem. Igjen på andre siden. En helt grei tunnel å kjøre gjennom. Det var ikke så mye svinger inn. Høydemeter er 58, så da er vi vel snart nede i bøtten da, vil jeg tro. Ser det ut som at vi har kommet til fergekaja. Grunner vi litt på om det er noen ferger som går her, så det går an å ta en båtseilas gjennom denne fjorden her også. Fant ikke noe på nettet egentlig. Det var litt dårlig informasjon der. Eller jeg fant ikke ute eller hva det var. Men vi får parkere her, og så får vi prøve å orientere oss litt. Det er da en kai her i hvert fall.
vi ferdig med turen vår ned til Lysebotn. Der har vi fått i oss litt av pizzaen og litt av cola, og så vi klare til å ta og kjøre vegen oppåt igjen. Så blir det, jeg var litt sånn i tvil om vi skulle gå til Kjæragbolten, men det blir bare jeg og brorsan som skal gjøre det, men det er så fint et vær, og forholdet er jo helt glansbildefine. Så vi kjører opp til den kafeteria restauranten som ligger oppe på toppen her nå. Rett over og ser en eller annen sånn. Jeg tok bildet av den i stad, men nå ser jeg den ikke. Så skal vi skifte litt klær og få på oss fjellsko og slik der, og så skal vi gå og så ta resten av gutta og reiser tilbake til hytta. Og filmer jeg hele veien ned ifra toppen, så nå tenker jeg det at nå skal jeg lære kameraene rulle hele veien oppåt igjen her. Blir minnekortene fulle, så blir de fulle, men vi prøver. Vi på 20 meter, stod det der nede i høydemeter. Skal vi se hva det står på toppen. De sier vel det at den rulleski regnet som går her, så er det 600 meter stigning, sier de vel. Det lønner seg vel å se langt opp. Planlegge svinga godt. Der kom tunnelen med en gang, ja, stemmer. Litt randet mer når vi kjører oppover nå enn da vi kom ned. Tøffeste svinga her, så er det faktisk greit å gå ned på første giret, kjenner jeg. Skulle du få en kverning på motoren rundt en slik den sving her sånn, så går du rett i bakken så det rakler.
reiser resten til gutta mens brorsan og jeg går til Bolten. Thank you.